Ja, herlig, og det er viktig. En sikkert god musikkvideo, akkurat en god dose. Andre ting som vi skal ha i dag, Lena? Ja, vi skal jo få dette her med skoleteatret. Og på oppfordring så er det han Ode på Jæren som har lyst. Ja. Ja, han har vel lyst til han også? Ja, han har helt sikkert lyst til han. Til å være med i avslutningen av dette programmet. Da kjører vi i repriser. Vi har fått litt etterspørsel om dette her. Skal du? Skal jeg jo få en? Ja, ja. Så bare ta han. Takk. Ja, for det mange har litt vondt å snakke hvis du har hørt det av mor deg. At du skal ikke snakke om mat i moen, og det er viktig å lære. Lære seg det, det er viktig, ikke sant? Ja. Ja. I sandkassen, Lena, dette er far og datter. Skal jeg få han igjen? Ja. Ja, greit. Jeg tror ikke vi sier mer, jeg tror bare vi viser i sandkassen deg, så er vi liksom i gang. Ja, da er vi inne fra Duen TV, og vi er nå inne på Hetland videregående skole, hvor Munin skoleteater holder til. Og de holder i disse dager på med et nytt stykke, og kan du fortelle oss litt om dette stykket? Ja, stykket til Sandkassen, det er skrevet av Kent Andersson, en gøteborger. Det handler om unger i en sandkasse. Skal vi se, 8 unger. Og de har kommet jo med en del kommentarer, og som til tider er ganske morsomme. Du får også oppleve en del foreldre, og ungene og foreldre står liksom, har hver sin måte å være på, så selve stykket beskriver de forskjellige foreldrene, ungene. Og så er det en eldre mann også. Mm. Så representerer jeg kanskje de som har opplevd mest i livet. Ja. Hvordan har folk mulighet til å få sett dette? Vi spiller det jo her i gymsalen ved Hetland videregående skole. Vi har premiere på lørdag 30. Den starter 7:30. Der er det mulighet for folk til å komme. Ellers så spiller vi fra 1. til 6. februar. Fra mandag til fredag. Og det er jo hver dag 7:30. Mm. Vil det koste noe, på å si, i så fall hvor mye? Ja, det vil koste 50 kroner. 50 kroner. Er det for å si forskjell for studentpris eller barnepris eller noe sånt? Det er akkurat samme pris. Akkurat samme prisen. På å si, foran hvert sånne stykke, hvor lenge vil dere øve, sånn cirka? Ja, vi har jo holdt på i siden september på dette stykket her da. Ja. Så, ja, jeg vet ikke hvor mange måneder det blir. Det blir en del måneder. Så det er lagt ganske mye arbeid, og det er jo ikke bare skuespillere. Det er jo masse scenearbeidere og lysfolk og kagefolk og, ja. Altså, Munin, er det mulig å velge det her som valgfag eller lignende, eller må du gjøre det på fritid? Ja, altså, vi er vel det eneste skoleteater i Stavanger som har muligheten til å velge det i valgfag her på Hetland. Det er jo en ganske stor fordel, og ganske positivt, spør du meg. Ja, men nå er det jo sent på kvelden, da, og det vil jo gå en del fritid på seg. Hvor mye tror du at det går en egen fritid til dette? Veldig mye, men det kommer også veldig mye an på hva rolle du har i teater i det hele tatt. Hvis du er skuespiller, så går det veldig mye tid, men hvis du har mindre roller, så bruker du mindre tid, selvfølgelig. Mm. Så er du skuespiller, eller er du akkurat ved dette da? Jeg var skuespiller i fjor, men jeg ville ikke være i år, for det tok litt for mye tid. Det gjør det, ja. Det går utover leksene, altså. Det gjør det, klart. Det gjør det. Så i år er jeg teatersjef. Teatersjef? Ja. Teatersjef. Hvor skal du hen? Det er bare kafeen. Har du ikke noe ferie å få i tale? Jeg vil det. Hvor skal du hen? Ned på kaféen. Har du ikke noe ferie å få i tale? Jeg vil det. Det er litt fornuftig. Tror du at jeg vil kaste på deg en utdannelse bare for du skal sitte sammen med oppsop? Nei, pappa.
absolutt gjøre nøyaktig det motsatte. Det må da være noe hyggelige selskaper å gå i. Like meg ikke, Dick. Ikke interessert i det dere snakker om. Og hva er du interessert i, da? Det kommer å finne ut av. Du har frihet til å gjøre absolutt hva du vil. Og så går du på de verste stedene. Hvordan det går, da? Men så er det deg, Anna, det ikke er som er 17 år. Nei, pappa. Sosiologi? Du, hvorfor det? Jeg er interessert i det. Og hva skal du interessere deg for i neste måned, da? Hva skal jeg studere, da? Språk! Det har man alltid nytte av. Ja, pappa. Du selv kommer til å akseptere som den beste løsningen. Føler du til å leve et mønster? Du bryter deg et mønster for en gang skyld. Det har du da gjort mange ganger. Jeg vet ikke at mange muligheter. Så bruk den vel! Kan ikke! Du er urettferdig overfor alle de som vil ha fornøyd med tidligere de muligheter jeg har. Alle kan jo ikke ha de samme mulighetene. Hvorfor ikke? Sånn er det en gang, og dessverre noe som ikke kan forandres på. Hvis mennesker kan forandres! Ah, du har vært sammen med alt for mange som er enøyde sosemikler. Hold deg nå til du har fått, og la meg slippe mer diskusjon om det her nå. Ja, pappa. Hva er Torfinn Mann? Han ligner på deg, pappa. Hva driver han på med? Det samme som deg. Det var hyggelig. Liker du han? Liker du han? Ja, pappa. Han vil ikke liksom arbeide. Det behøver du heller ikke gjøre. Det blir sikkert fullt opp å gjøre etter hvert som når ungene vil komme. Vet du om jeg vil ha unger? Det kan du ha umulig med. Nei, pappa. Ja, pappa! Nei, pappa! Takk, pappa! Takk at deg for alt, pappa! Takk for at du valgte for meg! Takk for at du min frihet som du selv ville! Jeg kjører ikke på noen boka! Takk for at jeg ikke skal røre meg lenger! Takk for at jeg måtte to sterke sårpiller for å oppe på å legge meg i fall! Takk for alle oppskriftene jeg klipper uke av ukebladene! For å overraske mannen min hver fredag! Takk for den pynteverden jeg lever i! Og den påtrykkelige kvinneligheten! Skal gjøre huden så ung og silkemyk! Takk for alle ordene med likestilling, som i bit for bit vil grave i tomme pynter og krevesker. 30 år undertrykk selvrespekt har tært bort min interesse for virkeligheten. Så når du har brukt det ved sova, den siste bilen ligger tørt hjemme i vasken. Takk, pappa! Ja, det stykket det du sa, Karsten, det handler om unger i en sandkasse, hvordan de ble oppdratt, og jeg spiller en av de ungene, heter Jan Erik. Jan Erik. Ja. Koselig. Så hvor lenge har du vært med i munnen? Jeg begynte nå på Hetland i første, og har vært med da fra høsten av. Og du vil si at det er et godt miljø, og... Det er helt fantastisk miljø, altså. Det går ikke an å beskrive det. Ja, så jeg har noen planer om en videre karriere, eller noe sånt, innen skuespilleryrket? Nei, jeg har ikke tenkt på det sånn med det første, men du får se nå. Jeg klarer sikkert ikke å rive meg løs fra munnen inn de første årene, altså. Nei, du har altså tenkt å fortsette på Hetland, da? Ja, det er jo... Det miljøet, det er helt fantastisk. Det går ikke an å beskrive det med vanlige ord. Det må ha, ja, fremmede ord hvor alt finnes. For å klare å beskrive det, altså. Ja, jeg tar på å si, har du munnen inn som et valgfag, eller er det på fritid? Ja, jeg kommer til å velge det fra neste år, av. Altså. Ja, eller går det an det i første, da?
Ja, det går an å velge det som valgfag på kontrakt, da. Ikke spør meg hva den kontrakten er for noe, men det går i stand, det. Går an, ja. Mm-hmm. Ja, vel, da skal vi se om vi ikke kan få snakke med instruktøren på dette stykket. Det var det sikkert. Han er veldig kjekk, han. Kjekk, ja. Ja, ok. Ja, ditt navn er? Even Rasmussen. Ja, du er altså instruktøren i dette stykket, og jeg lurte bare hvor lenge bør egentlig øvingstid for et slik stykke være? Den bør være ganske lang, men det, vi begynte vel i oktober, og så det er vel blitt 3 måneder cirka, ikke sant? Så det er for så vidt litt i korteste laget. Men vi må jo, derfor må vi jobbe mye ganske intenst nå i sluttperioden nå. Mm. Så det blir jo ganske slitsomt for disse elevene da, som har full skole ved siden, altså. Ja. Er det bare Munin du si, arbeider med innen skole, eller er det andre skoleteaterdrag som du? Nei, det er bare Munin. Bare Munin? Ja. Og hvor lenge har du da si, drevet innen skoleteater, liksom, instruering? Det er første gang at jeg er instruktør for en skole. Ja, det? For et skoleteater, ja. Så du arbeider hvor ellers er det du arbeider? Jeg jobber på Rogaland Teater, som skuespiller der. Hvorfor sier det? Det er jo mer profesjonelt miljø du kommer fra, Dolpe, så vil du si det har vært mye slid alltid på seg innen? Nei, det har vært på mange måter like profesjonelt her, må jeg si. Det er noe med innstillingen og at motivasjon, og det er jo egentlig egenskaper som man må ha innenfor et proft teater, kan man si. Og det har jeg fått her, eller det har man hatt her, synes jeg absolutt. Så det har vært inspirerende og voldsomt morsomt, og det har gitt masse overskudd. Og det skulle man kanskje ikke tro i utgangspunktet, at det ville bli slitsomt, men det har vært veldig gøy, det må jeg si. Ja. Så du vil si at det er mange talenter rundt omkring som burde gjøre seg inn? Det er det absolutt. Man skjønner etter hvert at skuespiller, nødvendigvis de som lever av å være skuespiller, er ikke noe utvalgt rase. Mm. Alle har forutsetning for å bli skuespiller, tror jeg. Ja. Det er bare motivasjon og omstendigheter og litt sånn forskjellig. Mm. Nei, ja, du får takk, og så får du ha lykke til med stykket, for det blir en stor suksess. Ja, jeg håper at jeg har fått beskjed om, så jeg kan fortelle når vi spiller og sånn. Ja, vi har allerede. Ja, flott. Med, takk. Ok, takk. Hei, hei! Nå er vi tilbake igjen. Du, Lena, jeg trodde det med sandkassen, det var litt for alvorlig dette her. Jeg trodde det var mye lek i sandkassen. Hvordan var det med deg? Husker du når du lekte i sandkassen? Å, ja da. Du husker godt det. Det var jo mye lek det også, men av og til ble det litt alvor av det, hvis vi raste sandkassen til hverandre. Ja, begynner dere å slåss da, mener du? Ja, det skjedde ofte det også. Har du sånne opplevelser, Katrine? Det jeg spiste egentlig sånn, ja. Det var det som var mitt problem. Så det var ikke dropsen som var det store da, i den tiden? Nei, ikke da. Men det lager sandkaker og boltre seg i sand. Du har vært med på det? Ja, det er flott. Men dette var jo litt mer alvorlig, og sånn er livet. Det er gjerne litt alvorlig, og har du lyst til å se denne forestillingen, så bør du merke tiden, og den kommer nå på som avslutning igjen, hva tid det begynner, og det som er pris, og så videre. Lena, mer musikk? Det skal vi få. Vi skal få en film, så han Jean-Claude Van Damme med, og det sier jo litt grann for, ja, jeg går gjennom en liten ringeklokke opp for jenter, fordi... Ja, åh? Også hvertfall. Ja, okay, fortell! Nei, han er jo kjent for å ha en ganske fint utseende og en fin kropp, og... Ja, så bra da... filmer, Ja, det er ærlig talt, men jeg tror ikke vi viser den da. Det må vi vise. Hør her. Hør her, jeg kan ikke forstå om vi skal vise den da. Jo, vi må ta den. Ok. Ok. Body count, body count. Body count, body count.